Brutalt møte med Europa. Ja. Hva kan vi si da? Hvorfor tapper vi 2-0 hjemme? Nei, skulle ikke gå. Spiller bra første gang, så får vi til og med et rødt kort på han stopperen som vi snakker om i pausen, og etter det rakner det helt. Men ja, vi har jo en mann mer på banen, og likevel går det gærlig. Ja, det kan du si. Jeg kan ikke gi deg et svar på akkurat nå hvorfor. Men det surt? Ja. Hva skal vi gjøre for å bli bedre i Europa? Hva det norske lag ikke lykkes med? Gjør det vi har blitt enige om, spille som et lag og ikke miste det helt når vi når de til og med får et rødt kort. Vi burde ha fått hala i land seier her egentlig i dag. Ja, i hvert fall seier.